Ja, hei tid. Velkommen til denne her bibeltøymen. Så vi vende oss til Herren. Heile god og feir. Og i Jesu navn kommer vi til tøyen. Herre, vi ønsker at nye blir tøyne sikning. Takk for i årtøyt. Takk for at det er ljøs av leiene og likt for foten dere. Herre, vil du gjøre dere. Lett det eier dere opp, Herre, jeg synes ikke. Hva du vilt og hva du mener. Herre, gjør meg nøye til at bære bådskapen fram fra ter. Signa det som er og i Jesu navn. Amen. Ja, er begynner om å ta som et evne. Så nå kommer det, nå stender her hva Bibelen lærer om utvelging. Det har vi ikke sett av. Jeg kommer til å ta om utvelging, men jeg får ta om alt evne, det røkker jeg som bibeltøymen ikke til. Men jeg kommer til å ta om hva hever vi utvelging å gjøre, da det snur seg om å bli frelster og å være fortapt. Her er en avsemja som etter her har menn ikke haft som å avskåen. Det vil jeg si at her heima i samkomne i Førjøen har tver avskåene livet parallelt, li om li, og det er livet i frie. Men for mer tidligst det som at et rak særlig vestan for jokken teker seg opp vi økter i meie som snur seg om election og predestination. Og for jeg greiene hette vil jeg ta seg syndrom. Det er så leis at Bibelen lærer utrolig nekv om utvelging, så vi slipper ikke utan om utvelging. God utvelger. Det er spørningen hva er det som god utvelger, og til hva utvelger han. Det er så leis. Da vi kommer til dette evne, og her som avsemjan stinger seg opp, det er tvær menn som bare er føtter og i 354 etter Krist. Bare tvær. Annar ivrig i Wales, Pelagius, 354. Hin nere i Nord-Afrika, Augustin. Augustin, han lærte dette at God er allmåttor, og i synen allmåtte avkjer han noen ting, og det er vi vidkjende utvelging. Og han utvelger noen som skulle være frelst, og de som han ikke utvelger, de er han fortapt. Pelagius, han var at herre og avskåen er menneskene hever en fruan vilja, og menneskene avgjør om det teker med til frelsen i et litt. Og kristendommeren ble bytter ut hver bølger vi har som. Settene vi trobøtene kommer spørningen oppatter. Nå er det Calvin nere i Sveis, reformatoren Calvin, som teker lærer Augustins oppatter og setter henne i system. Har ditt hørst året tulip. Det er tulip, her er 5 bokstaver, her er 5 bokstaver. Hver og han
Teje, tulip, teje stender for total depravity. Det vil si, sier Calvin, menneskene fullkomlig spilt. Mennesker kan ikke velge noe godt. Det totalt forderva. Men nu det god trunner inn, og vi syner i utveljing, sier Calvin, og han utveler nøkker av hese fallen og mannaatene til frelse. Og han spyr ångan etter. Henta utveljingen, hon unconditional. Unconditional, hadde tulip, hadde ove i tulip. Det vil si at det ikke trede av hver to eller nekker god veler her som skal være frelster. Så det et L i tulip, og det stender for limited atonement. Det vil si at avmarska båtar eller sottar gjer. Calvinismen lærer at Kristus døye fire tei utvalgt. Han døye ikke fire tei som ikke var utvalgt. Tulip, det så et I her, og det I stender for irresistible grace. Ta I god til å bestemme at her som personer skal evvise nøye og skal bjerke, så så kan vi kommende personer ikke stande imot det. Han kan ikke stande imot til irresistible grace. Så gjerne kommer det P i enda noen tulip, det en skåre for tulipan, la det minnes, tulip, total depravity, unconditional election, limited atonement, irresistible grace, og P, det stender for preservance of saints. Det vil si varvarslo av daimon tryggvat. Calvinismen lærer at vi tar at god er vår utvalgt nøkker, og han bestemmer av vissa nøkker og nøye, og så det lykka mykje om de skøyta hese nøye eller ikke. Det kan ikke standast i måte hese nøye. Tog hese frelst evige. Og det gledast kalvinistene frelsan evig. Vi kjenner akkurat atter og Jesus. Vi gledast i at frelsan evig. Men vi kommer nå til at hun ikke evig tog av god bestemma i hesen personeren, men hun evig vegna til som god gjer ta en syndare teker med Jesus. De kjenner fra kemiene til sommar reaksjoner som reversibler, lenga, atter, og sommar irreversibler. Kunne ikke bakkast. Henta lærer Calvins, hun ble øyla sterk i Holland, og tar reformert i Holland. Tar tog henne tilsyn. Men her i Holland var en maver som kallades Jakob Arminius. Han levde samstundet som Calvin. Han tog til åra i måte hese lærerne. Og tog oppater Pelagiusar lærere. At menneskene har en fruan vilja. Og mennesker kan faktisk bestemme om det vil være frelst, eller ikke være frelst. Det bestemmer eisen når det vil være frelst. Det bare å takke mot Jesus.
og nær og gosse. Det bestemmer mennesker selv. Då er det så ikke handalæren farlig. Det stender opp til mennesker at avgjøre. Og tog vil handa her, handa tilgången og handa frelsen, hun vil reversibel. Jeg bestemmer at jeg må gjøre ja, godt. Men setten så ferdig er av leie, og så skal jeg ikke hese frelsene, og så ferdig fortapt. Hatte frelsen ganger på enda måten, reversibel. Då det så ikke hatte her som å sitte av en gungo, eller en danto, vippo. Vi først er stå oppe, setten er stå nere. Og det er bare viktig at ta du først fra folken, at du tar stå oppe. Annars er det veldig fortapt. Så det er en øyelig farlig lære. Men hese bare retninger. To har ikke glass av vatten, ja. Retninger heva klove kristendommen sunder. Men så atla vi det ikke kvært det som utvelgingen gonger ute på. Vi har året utvelging og jokkara utsetting, og til election og det ensko. Så gjerne har vi året predestination, som Victor har utsett tilskila framman undan. Her brukar vi 2 år att tilskila framman undan. Kan være at jeg kommer å bruke året predestinera og utvalgt og predestinera. Låt oss slå fast her beina vi at utvelging Guds til en oppgave. Predestinationen det til et avvist endamål. Jo før vi fæta hatta, vi utvalgt til en oppgave. Og ikke til affæra til himmels eller affæra fortapt. Vi utvalgt til en oppgave. Predestinationen til skilanen framan undan gonger på et endamål. Og endamål dette at vi skulle gjerast lik Kristus æver. Så var det ikke at det snere sin til nærre. Utvelgingen og predestinationen, hva akvarium øke vi utvalgt og predestinere her. Og hvis det eisen ikke at akvarium grundarleie og hvordan vittfevnande utvelgingen og predestinationen. Og så endamålet, jeg vet inni Adam og Øtlene, alle synder. Hver etter akvarium øke utvelgingen og predestinationen. Det ui Kristus. Det ui Kristus. Vi utvalgt ikke til å være sett ui Kristus, men vi utvalgt ui honom. Kristus Guds utvalgt. Han sier i Matteus evangelium, hikk tjener min, som har utvalgt. Elska i min, som sal min hever tokka til. Jeg skal leta anda min komme i han, og han skal kunngjera hedningen om ratt. Han var utvalgt i Guds. Og det er en rødt ur skuinen, hesen sånner min, hin utvalgt. God utvalgte Kristus
til å fremja en oppgave, og til å frelsa til og med. Og i samme løte som vi teker i møte Kristus, setter Gud okken i Kristus. I Kristus. Til å si at har en syndare til møter Kristus som frelser, så setter Gud han i Kristus. Og Gud hever fra even og avgjørst at de som i Kristus, som for å finnes i Kristus, de predestinerer til tilskiler han einafer de skulle i avverver honom til dård og være lyk Kristus. Det enda malet, vet du. Og i samme løte som vi teker mot Kristus og i honom, så vi utvalgt til en oppgave at kunngjøre Kristus. Kristus gav seg selv for okken at løse okken ur ødelen lovløse og rense seg selv og nær folk og gi til gåversk. Og det hesa utvelgingen vi tar lot ut har vi kunngjøre Kristus og evangeliet. Vi ikke bare utvalgt til å kunngjøre evangeliet og vinne Kristus enn bror. Vi eisne utvalgt til at råa vi hånden. Tror jeg det utvelgingen til en oppgave. Hvis vi ble atter i Gamla testamentet, Ruth, en heien moabitisk kvinna, og Orspa, det var gift av tvei badjon, tvei Sinon, Nomi og Elimelek. Det heitnar og bygger en heitn og land. Og Herren begynner at arbeide. En dag så kommer åndsjan Nomi til den nye støven. Hun har gått togende fra Bethlehem og sier, vi synar versinner der og eisne miste mennene. Det ikke Nomi eier mist mannen, hun mist sinner boar, og nå har hun tver sverdøter. Og hun forteller dem om, er ferdig heimater til Bethlehem, til Israel. Og kjenslene, vi leser om kjenslene, det gripende, går så til gåa, ikke færre. Og til fylte henne, og til gråta, bål, års på eisen. Stand og via og nere, og hun sier, vet du, færre bare heima, til tikkere her som de tar heima, til det blir fremmand, hvis det kommer vi mer. Være bare etter. Det bildes ut av dem, og hva gjør jeg, vet du? Orspa teker så til årene. Jeg er ferdig. Farvel. Jeg har det godt gått. Jeg er ferdig hjemme. Men Ruth, sier Orspa Ruth. Ja, Ruth. Ruth, hun teker rundt om Nomi. Jeg vil ikke skiljes fra det. Jeg er ferdig her som du først. Og tøyn god skal være min god. Tøyt folk skal være mitt folk. Jeg har vært Nomi røyner å få Ruth av venta. Så griper Ruth til som. Jeg velger god utsels. Tid. Her kommer en skillnad i midtelen. Hesa bor sverdøtrene. Ruth og Orspa. Fra tog løt at Ruth har valgt god Israels og folk Israels. Vil hun sett i Israel. Og hun att med David kong, og hun att med Herren Jesus Krist. Det var
i Israel at hon var utvalgt at være atmor Jesus. Hon var ikke i Israel til hun var utvalgt til det, men hon var utvalgt til hun var i Israel. Hin einstak ikke i samkom og gods til han utvalgt. Men han utvalgt til han i samkom og gods. Onkel har sagt, utvelgingen gonger og på hon er kollektiv til i Kristus. De som i Kristus utvalgt. Paulus sier i Efesos brev 1:4. Han utvalgte okkon i honom, i Kristus, var en heimeren var grundavur. Han utvalgte okkon ikke at være i Kristus, men de som tog imot Kristus, setter god i Kristus, og de tog utvalgt, ser man vi i noen utvalgt av Kristus. Og i Kristus ingen fordøming. Og i Kristus en underfull oppgave som skal løses, og en mission som skal fremjas. Hatta her til øke som utvelgingen til i Kristus. Så hittar det etter grundarlænen og vuttene av utvelgingen og predestinasjonen. Det samkomman som utvalgt i Kristus. Kristus bådoffer for atlar heimsins synder. Understryka atlar. Nu stod av dere møter Calvinsa Elle og i Tulip Limited. Nei, han båd for atlar synder heimsins, og ikke best for det utvalgt. Johannes 1:2 Johannes har første brev, andre kapittel, andre ørende sier, han båd for synder okkara, skriver Johannes. Ikke best for okkara, men eisne for synder alls heimsins. Kristus båd for allar heimsins synder. Hebreerbrev 2:9 sier, så han av nåde Guds skal hava smakka deian fyri öll. Calvinsa Tulip sier limited atonement. Han døye bæra fyri de som god er utvalgt. Hebreerbrev sier det passar ikke. Hebreerbrev sier at han jo smakka deian fyri öll. Johannes sier at han båd for synder okkara som frelst men ikke best for okkara, men eisne for synder alls heimsins. Paulus sier i 4 Timotheus brev 2:3-4. Hetta gode frelsar okkara godt og tekkjeligt. Honom som vil at öll, god til allmåttu, vil at öll mennesker skulle være frelst og komme at kjenne sannleggen. God vil at öll mennesker skulle være frelst og komme at kjenne sannleggen. Öll bøyen å få lod og i hese utvelging. Vi kan ta om dømmer til det. Jesus sitter eller stender utenfor Jerusalem og græter om stegen, og han sier, hvordan menkan vilti ikke sauna bøttentøyne, eins og høna saunar ungarsøynar under vonsnar. Og så blir jeg
vilja sauna dykon under vondjer mine. Så skøyter han opp i. Men tid vil du ikke. Så sier jeg at det opp til menneska. Men Calvin sier til irresistible grace. Nåjen kan du, hvis Gud har sagt at du skal være frelster og han skal vise, så først du ikke steg i møter. At det ikke bibelsk lærer. Jo, du først herst hjertet ut. Jerusalem fikk herst hjertet ut. Jeg vil det. Beid det. Men tid vil du ikke. Jesajas skriver, Herren sier ved Jesajas, vente tikkun til moin og være frelst. Atler endar gjerrarinnar, du god og ungen annar. Atler endar gjerrarinnar, vente tikkun til moin og være frelst. Atler endar. Hadde det ikke et avmarska tal. Atler endar gjerrarinnar, vente vi. Så sier han, ikke Esekiel, 33, skriver, Herren sier vi Esekiel, si vidt deg, så satt som livet, sier Herren, Herren, her vi ikke glede av at en godlese dør, men av at en godlese vender vi fra abbore, synon og liver. Vente vi av ønt og leion tikkara, hvor vilja de dødja. Kan nekkar ivast, oi, Herrans hjertale, for den fortapt. Han bøna deg. Hvor vilja de dødja. Jesus stod en dag når han røpte Matteus 11. Kom her til min ødel. Han sier ikke til det utvalgte å komme. Han sier kom til min ødel tid og i strevast og ha tungt å bære. Jeg skal gjøre til kvil. Johannes, Jesus sier i Nicodemus, så elsker jeg god heimen. Ikke bare det utvalgte. Heimen. Så elsker jeg god heimen at han gav sånn hin einborna fire hvert han og jeg tror han skal ikke fortapast men hava evet liv. Jesus sier i Johannes 6 vil nekar og til en og hver ikke amarska. Vil nekar, gjerra vilja hansara, skal han få sutja om læran gode, etla i tali av meg sjálv. Vi leser atur til Johannes, 10. kapitlet. Hinn stora dagen i høgtøyne stod Jesus og røpte, nekar. Ongen avmarsking, nekar. Tister kom han til moin og drekk. Han sier, eisen sier Johannes 12. kapitlet, ta jeg være litter opp fra hjørene, skal jeg dreie ødel til moin. Apostlasøvan, her leser vi det. Det ble nok lyse i morgen. Paulus stender her av Areopagos, og han sier, etter at god ta hever haft tål ved tøyen vannkunnleikans, gjever han nu mennesken tilbå, at de ødel, alle stedene,
til alla stedene skulle venda vi. Det ber ikke til å finne avmarskingar her, at Gud setter avmarskingar vi. Han bøyer at de alla stedene skulle venda vi. Peter skriver så i sendna brevet, Herren ikke sent føre vi lyfter noen, til å som i halda til å være sent føre. Nei, han leng møver, for tikkere skuld. Tog han vil ikke at nekar skal fortapast. Men at ikke bare nøkker, men at skulle komme til omvending. Bøtjen endar vi hesson oppenberingens seneste kapittel. Anden og broren sier kom. Tann i høyrer sier kom. Og tann i tister kom. Tann og i vil. Det er ikke vattenlussens 4 ånd. Ja, en ta om lie profeter vil sagt. Har det noe han sier om lie profeter som færre fortapter. Han sier i Peters brev, 17. Anna kapittel. Eisne lie profeter stiger fram mittel folket. Og såleis skulle eisne mittel tikkere være lielærere som skulle komme snøytjande inn vid øyande vittlelæren. Og så teir enn ta avnokta herran og kjepte teir. Hvis vi nå dyrer blå. Og det skal være leia bråan undergeng av seg sjølvar. Det ringt å finne nekra avmarsking og i tilbånden. Og det omøvligt. Og det omøvligt å finne nekra avmarsking med båtar deia og blåa Kristus her. Enda hese øntolige lærerne døye han 4. God han lustar etter om det minsta tekene fra en syndare om enkur er. Han sier til Jeremias, lustar. God i himmelen, botsni lustar. Hva sier det? Han lustar. Lustar. Og hørte, og hva hørte han? Det som ikke rett, tala deg. Ikke et engrar ønskapsvin og sier hva det det jeg har gjort. Men god lust deg, det onkel som engrar. Men det har vært veldig ønskelig. Paulus sier i 4 Timotheus brev, kapittel 2. Jeg anminner nå først av ødlån at bøner og kallaner forbøner takkargjerer være hildnar 4. Da han utvalgte. Nei, for ødlån mennesken. Så sier han i ørende 4. Honom som vil at ødl mennesken skulle være frelst og komme at kjenne sannleggen. Og i 6 teker han opp at han sier om Herren Jesus som gav seg sjølvan til som løysegjald, som gav seg sjølvan til løysegjald for det utvalgte? Nei, som gav seg til løysegjald for ødel. At det elle og i tulipp Bibelen viser du fullkomlig atter. Det ikke limited atonement. Det for ødel. Anker har lyst til her, enda hatt. Og i en bøye en veldig høll, og åttan av høllene stender størst skilte i Jorditnon. Og det stender imsa stedene rundt av herre alai, at det blir en varsla
og i kvöld klokken til og til. Og så andre skilter som viser hva fyrir fram og hese megnar veislo. I vår horene, ditt noen stendur, öll velkommen. Færre öll inn i veislene? Nei. Men det fører nøkker inn i veislene. Da de kom inn i veislehøle, og de hittet ut av dittene som de kom inn i jøkkenen, så tja de et størskilte i vår dittene. Tid og henne utvalgt. At njóta hesa veisle. Mange kattlet, men få utvalgt. Fyrreigarne av hesa veislene. Teir vil du bjøve ødlån og sette ångar avmarsingar vi. Men det var bare nøkker som får inn og ikke ødl. De som var innanfyrir, var utvalgt at njóta, det opp til en oppgave at njóta veislene. De som ikke kom inn, var ikke utvalgt, hadde unga møvlega, at det etter at dittene var stångt der, at njóta hesa veisle. God hei avgjørst Arenheimeren var grunnt av, at öll hei som for å teka i måte Kristus og såleis være ui hånden skulle være heiløv og avlastande for vasjan gods. Det ligger en stor avbyrd av okken som frelst at bjaua menneskene inn i veislu hødlina. At jeg kan lot og i kattle Kristus og at bjaua øren å komme inn. Herren sier til Esekiel, men ta i vaktaren ser svøret koma og blæser ikke i lor, avværingar loren. Så folk ikke vil avværa. Og svøret kjemur og ryver bort ein tarra, ta vil han riven bort for mistjesøyna. Men blå hansara skal I krevja av håndvaktarens. Te menneskesåner har vi sett hos israelske vaktare, og ta I du høyre orm av munnemøynen skal du avværa teg fra mer. Du sier vi en godlese, at du godlese, du skal visselig dødja, og du ikke taler og avværer en godlese om abbor hansara, så skal en godlese dødja for mistjesøyna. Men blå hansara skal det kreve av håndtøyne. Men ta I du hever avværing godlesa om abbor hansara. Og at han må vente vi fra hånden, men han venter ikke vi. Han mulig å vente vi eller alle det være. Men han venter ikke vi fra abbor søyne. Så skal han dødja for mistjesøyna, men to hever bjerga saltøyne. Ironside citerar Mutti, han sier Mutti Platja sia. Tei utvalgte jo tei hvert han som vil. Vil. Det det utvalgt, hvert han som vil. Tei ikke utvalgt, det tei hvert han som ikke vil. Det måneder. Sier han store godsmæveren mot de som leite tusender til Herren Jesus. Du er innbøyen hvert han som vil. Vil du, så er du utvalgt. Vil du ikke, så er du ikke utvalgt. Ironside legger så trett, og han sier, hetta just det som skriften lærer. Innbjøingen til ødel. De som teker av innbjøvingene og henne utvalgt.
Hvert han som vil, merker hvert han som vil. Så sier Ironside, som er spøysker kunne han være. Han sier best ein partuskur etla forstokkaur teologur. Vi einar i øks og i håndene a knusa sundur vi. Bare en slukur for herdaur teologur kunde nekrant vi funnet på å huksa at det meste best er utvalgt. Hvert han som vil. Det er hvert han som vil. Og Paulus skilte tydningen av Jesu. At bjøa ødlån evangeliet og sier, «Vai mer om jeg kunngjør ikke evangeliet». Gå til unge, er nu kattla okkom, så ber evangeliet. Bjøa mennesken til Guds evig og veislo. Og Paulus kunne vi enda av løsen og sige, jeg vittner bæg fire jøten og grikkon om omvendingen til god og trunna av Herre okkara Jesus Kristus. Jeg vittner tog fire tikkon henda det at jeg regner fire blåe aldra. God avgjør ikke hva du veler. Men ett gjør god. Han avgjør hva jeg fylkjener vera om du reker innbjørnsen. Vi må minnes leit, og det kunne vi, jeg vet ikke hvordan størst jeg skal punktere det atter og atter. Vi kunne bjøa mennesker, men det er feiren som drever. Jesus sier, «Ongen kan komme til mun, utan feiren som sender meg drever han». Så er det munnen av tog Armeniuset. Du kanst ikke avgjøre sjálv eller sjálvur når du skal teke mot Herren. Du kanst ikke være frelster hvis ikke feiren drev til. Herren vidjar mennesker. Og til jeg ber til å si nei, jeg vil ikke. Ja, Jerusalem vil det ikke. Om antigods som vidjar oss mennesker, hva enstaka. Hvis han gjevst at kalla og strujast vitt, så er ungen frelsa. Du kanst bare være frelster og føtter av åregods og andagods. Tog er det alvarsamt. Det er alvarsamt at vi boer evangeliet, og det er enda alvarsammere for han som høyrer, at han teker og imot. Herren sier, «Andemun skal ikke til evige tøyer strujast vi menneskene». Hvis god gjevst at kalla av det, så er det vittlastatter. Så om du i det, sier han, og i det om ditt høyre rødt hansara, herre ikke hjertet tikkara. Han sier at han til øyelig at fadla og i hendur hins livande gods. Er det noen her som ikke kjenner Herren? Om Herren kallar av det. Si ikke nei, si ja, jeg vil. Og Herren frelser din sal. Du vil setter i Kristus til en oppgave. Og du vil
tilskilaur, eller predestineraur, til et endamål. Vi nevnte at vi blev utvalgt til, vi utvalgt til heilaleika, vi utvalgt til lyttene, vi utvalgt til fullkomna frelse. Vi ikke bare utvalgt til ikke for fortapt, men tar vi taket mot Kristus, så vi sett til en fullkomna frelse, og vi Jesus sier, tid har vi ikke utvalgt med, jeg har vi utvalgt tikkene, jeg har sett tikkene til til, at de skulle fære ut og bære avvøkst. Og vi utvalgt til å gjøre næka for god. Fær, sier, leser av de apostelsønene. Fær til Paulus, Ananias sier han, fær til Paulus, til hesen, Paulus, mer utvalgt og redskaper til å bære fram navn mot bæge for heitningar, konger og Israel. God utvalgte Paulus til disse oppgaver. Til god utvalgte sine lærersveiner til en oppgave. Bliv alle frelster. Judas for fortapt. Han var utvalgt. Ja, han var utvalgt til en oppgave. Og høyest han hei hans oppgave, og var så nære at Herren, David tåsar om Judas i en av salmene, hver Herren sier, viner moin, som jeg leit av. Jeg leit av han, jeg gav honom pengapunchen av røtja. Han litt helsyn med det mer. Men han var utvalgt. Han stod det inner, lærersveinene. Men utvelgelsen gonger ikke på om han var utvalgt til frelse eller fortapping. Han var heldig ikke utvalgt til å være fortapt. Han var utvalgt til å være en lærersveiner og gjøre det som en lærersveiner. Predestinasjonen. Vi leser bare, det bare 6 ferier at året kommer 4. Og det vi skal ta nøkker av dem. Rombrevet 8:20, tog de som han framan undan kjente, tilskila i hans, predestinera i han framan undan, eller være gjørt lyk mynd sonarsøns. Så han kunde være hin frumbarne med menka brøver. Og så leser vi i Rombrevet næsta ørende, 8:32, de som han framan undan tilskila i kalla i han vi, de som han kalla i rattvurskjørte han vi, og de som han rattvurskjørte dyrmet han vi. Vi leser i Efesos brev 1:5, vi da vil jo tog i karlaika tilskila i han, okkon, altså predestinera i han okkon, framan undan, at få sånne kår tja seg vi Jesus Kristi, etter fria rai vilja søns. Og vi leser i Efesos 1:11, og i hånden hava vi finnje arvalot, vid og framan undan var atla tilta, eller predestinera i tilta, etter tog han sett seg 4 som virkar alt etter rai vilja søns. At få arvalot. Og så det 2 underskrifter som ikke snikvar som tryggvande. Predestinasjonen gonger ut på at vi har gjort lyk mynd sonar gods. At gonger ut på at vi skulle være dyrmett. Hon gonger ut på at vi skulle få sonar kår. Om jeg bjerger en mann som døtter av skjegg, så han takksam for det. At han ble bjerget. Det vil ikke si at jeg adopterer vidkommende til arving som er. Men det er det som god er gjørst. At djeva åkken sånne kår som er, og at djeva åkken arva lot. Og i samband med det som vi løser Rombraunen 8:20, så sier Ironside, for sjølv i Bibelen,
Og det er skriftbråtene der til Efesos, og det er til Rom, 8. Og så legger du det meste siden. At her er ångar tilvisninger til hverste himmel eller helvete. Men til at gjøres lik Kristus. Ångar stedene vil dere sagt at Gud tilskila i eller predestinera i okkon at være frelst, at et menneske skal være frelst, og at et annet skal glætast. Ångastene. Menneske være frelst eller er vi glæta i, vegna tarra hukkbor, mødvis Herren og Jesu Kristi. Predestinationen merker at ein dag færre ødt er frelst og at gjøres lik Herren og Jesu. Jeg hadde vi tatt en pause nå.